Stati? America. Come la cosa? Sikkele stille, frasikla. Ja, det første hotellrommet. Ja. Det er Palasjora, Hotel Agas. Det var jo et stert rom, da. Med bad og... Og balkong. Ikke så mye utsikt med det, altså. Men, men, så var det så var her også. Nå er en tur på stranda nå, på den dukkert. Ja, da kommer jeg på stranda i Palasjora. Deilig med en dukkert. At det er en halv time busstur. Jeg kjøper en folk i vannet. Ja. Det skal bli en varm dag i morgen. Skal jeg fortsette? Ja, ny dag. Lager på Hotel Agas. Da er vi klar til avgang til retning Soya. Vi har vært en i avgang i år også, og Eva var syk, så hun tok båten. Det ble jeg og to damer i dag. Varmt igjen i hvert fall. Det blir et par grader varmere i dag, så... Vinst, helt vindstille, en par av 30, det er jo flott å gå i. Ferdig med første etappen. Vi kommer til Sandy Beach. Det har vi vært før en dag. Nå er jeg bare å føle åsen bort igjennom. Godt og varmt, hvertfall. Ja vel, har vi gått. En time. Pluss, pluss. Så har vi Palasjora borti der. Vi har gått bort gjennom skråninga her. Der. Går videre bortover. Det går unna. Vi slipper hvertfall å frys. Da er det en halv time. Da kom vi til en liten fin strand. Så her går det an å bade. Det blir vel lenge til neste gang, tror jeg. For nå skal vi oppover her. Stien går oppover. Åh. Skal vi over noe høgda her. Vi er kommet på høgste punktet. Det der er... Lokalbefolkningen. Deilig og flata ut her nå. Det var toft i dag, ja. De sa det var 39 grader skulle være i dag. Men det føles nå ut som det hvertfall er. Ja. Nå skal vi borte her, og så skal vi ned til Lissos. Og få et bad. Ja, da har vi kommet så langt at vi ser Lissos. Skal vi ned dit
Nå skal vi få oss et bad. Fremdeles like varmt, sier damene. Akkurat passert et stort turfølge mitt alene her nå. Jeg har fått fylt opp vannflaskene fra ungdomskilden. Så da blir jeg ned på stranda. Litt. Da fikk vi et etterlengt av bad. Inne på Lissos og fikk spille av oss litt fredagsstøv. Går inn på litt kaldt vatten og litt næring igjen. Og det var i hvert fall befriende med et bad. 3,5 timer. Fra Pallefjorda til Lissos. Så da har vi en liten time igjen. Anbefalt på, ja, på det varmeste. Da har vi kommet til Soya. 4 timer og 38 minutter. Oi! Det står røksakene også, ja. Satt den bakom en stein, sa hun. Åh, jeg bruker der. Det går hjemme og venter på oss. Opps. Ja, jeg vet det. Hallo! Hallo! Velkommen hjem! Takk! Jeg kan ikke springe for å sove, så jeg kan ikke bo her nå. Da er vi kommet på Høgfjellet. Oh my god! Oh my god! Det har vi en lilla for oss før. Samaria Village. Vi sitter og koser oss nå da. Vi sitter og koser oss med folk da, og noen kaffe. Ja, ja, ja. Og litt potetgull, ja. Litt så forskjellig. Ja, vi kjøkkenkroket igjen da, vet du. To soverom. Det var det. Å, herregud, alt tatt kleia til tørk. Nei, vi må ikke på rommet mitt, for å se. Det er flott, det rommet, vet du. Hæ? Ja, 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 ja. Bad. Vi tenkte å slå fyre i peisen, men ingen som røyker, så ikke fyrstikka. Ja, ny dag. Ny dag. Nye muligheter. I dag står vi på fjellet. Frokost. Fjellet er noe til å være skjevere nå borte her da. Det er langt ifra toppen. Her er avstanden opp til fjellet. 2080 meter. 3 timer herifra. Fotografen da, helt på. Vi er ned til Samaria-ravina. Der blir jeg kø i dag. Ja, da ser vi toppen opp her. Med damene på stupet her nå. Vi ser langt ned da. Ja, men det er fast litt her. Der er nede over der vi bor, ser vi villaen hos. Rett over treet der. De har det så artig. Salve Jørgen. Liten pust i bakken. Da lukker jeg den før en plass. Fotoseanse her nå.
gjennom Nordlandstunnelen. Så vi i hvert fall forever alle plantene på. Så er vi stien, vi kom. Ja, her. Her går det unna. Hun er ruta. Fylt av folk. Da er vi ferdig med turen, og så fant vi oss da selvfølgelig et vannhål. Jeg klarte ikke å vente på skolen, men takk for det, fin tur. Fæl glass. Kan vi ha det der i plassen? Vi må jo selvfølgelig forevige villaen der vi bor. Den flotte plassen, egen villa, med skifertak. Det var skikkelig skifertak, det. Med skyveport inn til garasjen, pluss her. Ja, det var flott. Det var parabola, men jeg vet ikke om den er operativ. Jeg vet ikke hvilken kanal den får inn. Da har vi kommet til dag 3. Ta taxien igjen til Soya. Nå venter vi på ferga for å sende bagasjen videre bort. Det er smøretid. Det blir vist sol i dag også. Ja, da er vi på tur. Kommer på første høgda. Prøver vi Soya nede her. Det var en topp stigning opp her i dag. Vindstille og... Vet ikke, ja. Det er sikkert 39 i dag også. Vi bruker 40 minutter opp hit. Ja, nå tar vi altså en liten pust i bakken. Da har vi gått i... 2 timer og 10 minutter. Da måtte vi ha litt påfyll av energi her. I hvert fall varmt nok. Varmt. Ja, vi kommer opp på høyeste punktet. Vi har en liten rast her. Utrolig tøft å fly her. Det var varmt. Nå har vi begynt å blæste, så vi får håpe at Captain George kan kjøre. Kom igjen til oss. Toren, det er bad! Kjempe tur til frisøren! Det er ikke store kult den vi har! Det var akkurat fantastisk! Det var akkurat fantastisk!
Åh, hallå. Åh, hallå. Hur var det, kulpen? Ja. Jag sitter och väntar. För kanske har en Captain George på mig. Han har fått ha blivit behållit på sjön. Men det är så tippet i och väntar. Låg upp i fjärra där och sover. Och nu har värdet inte kommit ner, så nu kommer en Captain George och ska plocka oss upp och köra oss till Romeli. Det är lite för tufft att gå hela vägen där och runt till bortre Sjönesse där. Särskilt när vi inte har någon vann. Ja. Och det ska bli gott att komma till Romeli och på hotellet. Då ska vi få oss en bild på en tur också. Väldigt sån fin farge på sjön här. Det regner med att det är någon sån folkgrejer som släpper ut ifrån fjället. Helt sån lys turkis. Otroligt flott att gå på. Nu börjar det värma oss. Nu är det nästa här och så kommer till Romeli. Ja vel, dag 4. Og forlater jeg Aga Romeli. Damene de sitter igjen i det de skal ta ferga til Lutro. Jeg tar det av og går. Nydelig dag. Så blir det like varmt i dag sikkert som det har vært. Det skal jeg tåle. Ja, da har det gått en time. Det er så mye tid. Det er Romeli borti horisonten da. Ja. Nå er jeg vandret videre. Fått seg cola og pumpet litt av denne vann. Nå er det et stykke igjen enda. Jeg har gått i 2,5 timer. Det er ikke så veldig, veldig langt igjen til Marmare. Men nå begynner jeg å slite. Nå er det tungt. Det føles litt næring nå, og litt mer vann, så det vil vi bare prøve her på. Nå må jeg trene akkurat 3 timer. Nå skal vi gå til mitt bad. Åh, oi! Jeg har aldri vært så glad for å se Lutro før. Åh, oi! Det er 3 timer og 45 minutter siden jeg startet ifra Romeli. Og inn av varmen her. Nå er jeg gått ned gjennom kjelleren trappa, altså. Det er jeg. Åh, gjett hva som skal smake når jeg kommer ned. Ja, platter vi Lutro denne gangen.